vecchio, eh? Weißt du, Bert? Nein. Der ist bereit, Herr Bert. Nein. Der ist nur verfallen, der Gang. Er ist? Da kann man ja fallen. Oh. Weißt du, Grün? Nein. Ich habe keine Angst. Ja. Hat das so einen Eisenbrücken? Ja. Weißt du, Bert? Nein. Ein Merbel? Ja. Da war er aus Samaria. Ja. Und han fand einer für einen Mann, Litscha, Nirja Venus, so was. A Venus hier? Ja. Frau Wismar? Ja, weißt du, Grün? Ja. Der Tam Merbelen? Ja. Han war fern ein Tür von Jerusalem und Oma til Jericho. Okay, okay. Hat das so? Ja, man hat auch der Fall, der ging Oma til Jericho. Det var nekvar håller fram vid vennen som ransmenn la og lurt etter fjellemannen. Og hva gjør det så vi? Så lopet av han, og der tok han, og der bekka han i av, og det skal enda vi, at han styrer av vei og så leis. Han svimmer nesten. Ok. Og så la han her, og skal begynne seg her. Ja. Han la her halv deg. Oi, det er farlig. Ja. Det er redan farlig. Men hva skal han så? Kom så ordentlig hjelp på noen. Hva er det kvett? Nei. Så da prester kom. Og en prester? En prester kom. Her var det jeg gos til. Ja, prästren. Ja, nämn ja. Har Jack bänt för boy. Jo! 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 Vad ska det? Nej, vad gör det nytt? Och vad så? Och så sätt en lätet nå. Ja. Så kommer jag med en levitter. Okej, kan vi det? Det är annars var allt att gå och resa. Okej, ja. Men vad ska det? Har Jack resten för boy. Han kommer inte över hitcha. Jo! Jo! Ja. Ja. Eisne Anjek fra boi. Og hva så? Og hva skal Jesus si så? Nei. Så kommer mer fra Samarien. Ok. Og alt hendte, oi, altså, hvis mer ikke var deir åren, ja. Så dør han jo. Ok. Det er anjen orska i fire Samarien-mannen. Ok. Så, men vet du hva? Han kommer hjelpa. Ok. Ja, så. Ja. Ja. Og han hjelpte en luft. Han orsker nesten ikke. Og vet du hva? Han setter seg nye. Og Bobo, så skal jeg fortelle deg hva han gjør til sånn. Hvis det er mer fra Samarien, ønsken dom til folk fra Samarien. Ikke? Ønsken neker? Ønsken gjør det. Men du ønsken har neker vidt det gjør, ja? Ønsken. Men han med har hjelpt. Og han kørte olje og alt i sværene før han ble friskere, og får vi inn noen av hans hospital. Ja. Han var ordentlig god. Det var godt. Og Jesus sier så i feltet, ja. Akkurat som mæren fra Samarien, ja. Hjelte, ja. Så skulle tid eisen elske for en annen og hjelpe for en løs. Det er sånn ringt at elske onkeren kanskje som man ikke kjenner, eller som man ikke damer. Men vi først, ja. Så heldte man at det er feltet som er ordentlig god, ja. De får helst ikke hjelp. Ja. Men det gjør det seg ikke her. Nei. Og så heldte man at det er første som er ordentlig kjedelig ring. Ja. De får helst ikke hjelp. Så det er akkurat som hvis man er gonger gjennom badnagert, eller gjennom skoleflotje. Ja, ja. Og så tar man over ilt ångestandes, eller man er kjetter, eller man er akkurspeier. Ja. Så det er kanskje ikke akkurat de man råkner i som kommer hjelp. De er ordentlig fitt i glassene. Ja, eller de er ordentlig smarst. Ordentlig smarst i badnagert. Ja. Men, hvor? Kanskje de som er synder ikke så redde og cool. Akkurat, og åtta de som ønsker til meg fylltjes vi. Ja, de kommer hjelp på henne. De var det fitt. Ja. Og så, hva sier Jesus at vi skulle så gjøre? Ja, men Jesus sier, nå skulle tid færa, og være lykka som mæveren fra Samarien. Det er godt godt. Heist det? Det er godt hos godt. Og du tror vi eier være som tann mæveren, og ikke som de som ikke hjelper. Nei, så vi skulle alltid rønne hjelp på, tar vi kunne. Hva skjedd? Så færa vi det gjøre til. Ja, og nå færa vi bo igjen. Og nekker jeg så rett. Hold sikkert. Kom. Kom, se. Hentar vi. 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 Hentar vi.